Gratulerer med opptaket og velkommen som student ved NTNU. Det å være student er annerledes enn å være elev ved videregående. Du har nå fått muligheten til å velge den fagretningen som du vil gå videre med. Du vil møte mange nye mennesker med lignende interesser som deg selv. Og du vil få mye større mulighet til å legge opp hverdagen sånn som du ønsker. Samtidig så vil det også være et større pensum enn hva du kanskje er vant til tidligere. Det vil være større krav til egeninnsats og egenarbeid. Du vil få mindre oppfølging av faglærer, og alt dette krever at du lager deg en god struktur i hverdagen og tar eget initiativ til å få gjort det du skal. NTNU ønsker å være tilgjengelig for alle studenter. Både undervisninga og lokalene skal være utformet sånn at de er tilgjengelige for flest mulig. Men det vil alltid være tilfeller hvor standardløsningene ikke fungerer for alle. Og i de tilfellene så er det mulig å søke om tilrettelegging. Tilrettelegging kan blant annet være aktuelt hvis man har lese- og skrivevansker, ADHD eller Asperger syndrom, nedsatt syn eller hørsel, bevegelseshemming, psykiske helseutfordringer eller midlertidig sykdom eller skade. Noen vet at de har behov for tilrettelegging når de starter på studiene, mens andre oppdager underveis at de har utfordringer som gjør at de trenger tilrettelegging. Har du en dokumentert funksjonsnedsettelse, så har du rett på tilrettelegging, hvis du har behov for det. Hensikten er at alle skal ha likeverdige opplærings- og utdanningsmuligheter. Det er likevel viktig å merke seg at den tilretteleggingen som gis, ikke skal føre til en reduksjon av de faglige kravene i studiet. Tilretteleggingstiltak kan være aktuelt på flere områder. Det kan være både i undervisninga eller i selve studiesituasjonen, hvor det for eksempel kan være aktuelt å få pensum som lydbok, eller å få en tilrettelagt lesesalsplass. Eller det kan være på eksamen, hvor det kan være aktuelt å søke om å få ekstra tid, eller bruk av tekniske hjelpemidler. Har du behov for tilrettelegging under studiet, så er det viktig å tenke på at dette også kan gjøre seg gjeldende under en praksisperiode. I så fall er det viktig at du tar kontakt med studieveileder eller NTNU tilrettelegging i god tid. NTNU tilrettelegging tilbyr flere kurs og grupper for studenter med funksjonsnedsettelse. Spesielt vil jeg trekke frem informasjonsmøte for studenter med lese- og skrivevansker som arrangeres nå i semesterstarten. Har du behov for tilrettelegging, så møt opp her og hør om det er noe som kan være aktuelt for deg. Kurstilbudet kan variere fra semester til semester, så følg med på våre nettsider. Her finner du også påmelding. Noen viktige frister du må huske på. Skal du søke om tilrettelegging på eksamen, så er fristen 15. september i høstsemesteret og 15. februar i vårsemesteret. Skal du søke om en tilrettelagt lesesalsplass, så er fristen 1. september. For all annen tilrettelegging så oppfordrer vi til å ta kontakt så snart som mulig. Hvis du ønsker å snakke med noen om hva som kan være mulig tilrettelegging for deg, så ta kontakt med din studieveileder på ditt studieprogram, eller med noen av oss fra NTNU tilrettelegging. Kontaktinformasjon finner du på NTNU sine nettsider. Lykke til med studiene!